Hei, hei. Mitt navn Victor Prag. Jeg har fått æren å være ambassadør for Dansens Dager 2022 og har lagd Dansens Dager-koreografien. Jeg har breaka i 15 år og er regjerende norgesmester, så i år skal dere få lære en breaking-koreografi. Det jeg vil at dere skal tenke på når vi gjør koreografien, det er at dere skal gjøre den litt fritt. Så finn litt egen måte å gjøre det på, og prøv å få liksom, den feelingen og den grooven vi har når vi breaker. Ellers så kan dere legge på deres egne armer, gjøre det litt på deres egen måte, og bare kose dere masse med det. Lykke til, og så gleder jeg meg til å se dere gjøre den. Yes, da skal dere få lære dansen, og den har vi delt inn i tre deler. Og for å vise den, så har jeg med meg Brage Planke og Kaja Myrle. Så masse lykke til, dette her blir veldig bra. Alright, da skal vi gå i gang med del 1 av koreografien, og den starter med høyrearmen. Den kaster vi over hodet på 5, 6, 7, 8, og inn, bak, step høyre frem. Venstre opp, tilbake og twist, ned, høyre frem, spark høyre, en, frem, og nå sparker jeg venstre, og så går jeg bak med høyre. Venstre og bak, høyre frem, og venstre bak, og herfra så sparker jeg venstre diagonalt ut til siden, inn og ut her, mens jeg har armen ut til siden. Og så trekker jeg høyre benet inn, og så stepper jeg høyre benet til siden og twister tre ganger. To, tre, og så går høyre kne inn og ut. Og så går jeg bak. En, to, tre, hopp. Bytt ben, snu, og høyre armen bak sammen med venstre fot. Så går jeg opp to ganger, og frem to ganger der også. Og bak med åpne armer, spinn rundt, hopp. Og der er vi ferdig med del 1. Da skal vi gjøre del 2 av koreografien, og da starter vi med høyre ben foran og armene bak. Det er hit vi har kommet etter vi har hoppet på slutten av del 1. Så spinner vi rundt her mens jeg setter meg ned. Her er det veldig viktig at man har tærne under rumpa og knærne ordentlig frem. Det skal vi gjøre på alt når vi er nede på gulvet. Så hopper jeg frem med bena. 1, tilbake, bytter armen. 2, tilbake. Nå skal jeg gjøre det samme, men jeg skal ha en liten twist, så nå går høyrebenet bak og venstrebenet frem. Og gå, tilbake, bytte, twiste her også, bytte. Nå bytter jeg arm, og så tar jeg høyrebenet foran i det vi kaller en hook. Og så bytter vi tilbake, venstre frem. Den gjør vi tre ganger.
På den tredje så slår jeg venstre armen rundt så at jeg spinner. Og så går armene frem og bena ut. Herfra så krysser jeg høyre foran. En, venstre. Og så tar jeg høyre to ganger. Og derfra så legger jeg ned høyre kne. Venstre ben opp. Så bytter jeg side. Og så går jeg bak, frem. Høyre arm og opp med hofta. Og her er det viktig at hofta ordentlig oppe. Så tar jeg høyre ben opp på venstre. Og bytter side. Og da snur jeg meg rundt. Og nå skal jeg gå opp på hendene. Og da trenger man ikke gå helt opp på hendene. Jeg kan stå litt diagonalt. Men jeg prøver å få til et kryss samtidig. Så 1, 2, 3. Kryss og opp. Og det var hele del 2. Alright, da har vi kommet til siste delen for i dag. Og den startet etter vi har gått på hendene. Så er det venstre foten som er foran. Herfra stepper jeg venstre bak på 8, og så groover jeg bakover på 1, 2, 3, 4. Og så stepper jeg venstre fot frem og tar venstre hånda ned i gulvet. Snurrer rundt og stepp bak og inn. Og her sånn endrer musikken seg, så bare hør på de to lydene som er der hvor vi stepper bakover. Herfra så går høyre benet ut, inn og ned. Nå er jeg ned med hele kroppen. Nå når jeg hopper opp, så lander jeg på venstre fot og har høyre benet bak meg, og så stepper jeg høyre frem. Så da går vi bak, frem. Og så går jeg høyre arm opp, venstre arm opp, snur til siden, vrir meg rundt, og nå går høyre fot opp på venstre kne, og så gjør jeg en liten pause, og så dropper jeg ned på gulvet. Så jeg går opp og ned. Og så åpner jeg opp og samler. Og den siste her, det bare tre lyder, hvor du kan gjøre akkurat som du vil. Så vi går 1 og 2. Og så går vi bakover. Og det var hele dansen. Så masse lykke til. Jeg gleder meg til å se dere gjøre den.